Man leser mye. Man skal jobbe med matematikk og sånne ting. Man jobber med pluss og minus. Vi gjør løkkeskrift og leser for hunder. For hunder? Hva gjør dere da? Vi leser for hunder etter friminuttene. Som hjelper barna med å forstå og lære ting. Hjelper barn for oss å gjøre bokstaver og hvilke bokstaver det er. Være veldig glad og hjelpe andre. Rektoren bestemmer mye over skolen sånn at alle barna skal ha det bra. Så hvis noen brekker beinet, så kan man gå og snakke med rektoren. Jeg liker pluss og minus og gange. Jeg liker å skrive. Jeg liker også å skrive. Ha pinnedyr som man kan holde i hånda der. Da vi begynte med lesehund. Sy. Og sy? Hva er det sy da? Puter og så en blader og sånn. Det kjedeligste jeg har er å gange. Jeg blir skikkelig lei av.